Du skal alltid ha på rene, grønne klær når du skal inn på operasjonsstua. Selv om du bare skal en kjapp tur innom for å se på, bør du ta av deg hvite klær som har vært i kontakt med andre pasienter. Du skal helst ikke ha på samme skoen som du går rundt på sykehuset med, så du må bytte sko. Ta av ørepynt eller ting som kan falle i operasjonsfeltet. Og så må du gjemme alt håret under hetta. Hvis du har langt, løst hår, bør du sette det opp. Ha på munnbind på riktig måte. Knyt passe stramt og klem metallstrengen over nesen, sånn at den ikke glir ned. Før håndvask tar du av ringer og sjekker neglene. Hvis neglene er lang, må du klippe dem. Lange negler kan ha rusk under dem og kan lage hull i hansken. Hvis du ser noe rusk, bruker du plastspatel og fjerner det. Begynn med å skylle hendene. Ha på så godt med såpe og begynn å såpe inn fingre og hender først. Dann deg et system sånn at alle flater blir godt vasket. Vi viser nå at hver finger blir skrubba, deretter håndflate og håndrygg. Den ene hånda tar den andre, så motsatt. Når hendene er ferdig, så skal det skrubbes ned til albue. Bruk god tid på det her. Vi viser det nå i fortfilm for å vise at det ikke blir unnlatt. Når du er ferdig, så skyller du vekk såpa. Da må hendene peke oppover sånn at skyllevannet renner ned mot albuen. Skyll bort all såpe. La så vannet renne bort og ta papirhåndklær og tørk godt. Ikke skrubb papiret på huden. Bruk stempleteknikk og tørk bort vannet. Begynn med hendene og deretter nedover mot albuen. Husk å tørke mellom fingrene. For at spriten skal virke godt, må du være helt tørr. Ta så nytt papir for å tørke andre hånda. Så kan du sterilisere hendene dine. Da tar du godt med sprit i hendene og fukter alle overflater. Som i sted så begynner du med hendene og jobber deg ned til albuen. Det finnes flere teknikker. Lag deg et system som ikke glemmer noen områder. Pump spriten med albuen sånn at hendene forblir steril. Vi viser at først strykes håndflata og håndbak. Deretter strykes hver finger flere ganger. Så lages det en liten dam i håndflata som fingertuppene bader i. Når den ene hånda er ferdig, tas den andre. Når hendene er godt sprita, inkluderes underarmer. Hele tida skal alle overflater være fukta med sprit, totalt i minst 3 minutter. Vi tar heller ingen snarveier nå og kutter i film. Vi viser deg hele filmen, men i rask film for at det ikke skal bli kjedelig. Når du er ferdig, skal hendene beskyttes fra alt. Hold dem hevet foran deg, ikke veiv eller flyg med hendene. Da kan du treffe noe, og du kan støve operasjonsstua. Gå det frakken er lagt fram til deg, ikke rør noe før du er helt tørr. Spriten tørker raskt. Ta opp frakken og ta et steg tilbake. Frakken har skrift på innsida. Hvis du kan lese teksten, holder du den rett vei. La hendene gli inn i foldene og slipp frakken. Så står du stille og venter på at en usteril person lukker frakken bak. Hendene skal helst ikke ut av ermene. Hanskene skal helst tas på med hendene i ermene. Det er vanlig å bruke doble hansker. Ha på de største først, som ofte er grønn. Det står på hanskene hva som er høyre og venstre, men ofte ligger de riktig lagt fram.
Se hvordan hun tar på innsida av hansken og skyver hele hånda inni. Hjelpes så med den andre hånda og trer over hansken. Når frakken dras tilbake, vil fingrene skyte fram. Tilsvarende med andre hånda. Nå kan du ta på utsida av hansken og tre den over hånda. Dra frakken tilbake, sånn at fingrene finner riktig sted i hansken. Når innerhanskene er på, er det enkelt å ha på ytterhanskene. Legg merke til at du fortsatt kun tar på innsida som er brettet opp. Hånda som har hanske kan ta på utsida av bretten og enkelt tre på hansken. Når hanskene er på, må du lukke frakken komplett. Ta tak i lappen på enden det står skrevet steril. Riv av tråden på motsatt side og gi fra deg lappen. Ta en piruett og ta kun den andre tråden. Nå kan du knyte dem sammen, og du er klar for å operere. En av grunnene til at vi bruker doble hansker er at den varsler når det er hull i hansken. Det er ikke lett å se hullet, men når den kommer i kontakt med væske, så går det en alarm. Da kommer det en fargeforandring. Da må du straks si ifra, så du får en ny hanske. Når du er ferdig med operasjonen, må du ta av deg frakken uten å forurense operasjonsstua. Ta tak i frakken ved livet og dra framover. Da revner knuten bak. Forsiktig, la frakken gli over skuldrene. Vreng frakken inn ut og lag en stor ball. Bruk innsida av frakken til å ta av deg hanskene og la dem bli med i ballen. Kast så frakken kontrollert i søpla.